Hei, eh, nå så kommer jeg meg med en eh, kort eh, infovideo her eh, til dere. Det er fordi at eh, jeg har eh, laga en ny kanal. og Den er sikkert på eh, norsk MRK-kanalen. Eh, eh, jeg kommer ikke gjennom innhold her. Eh, jo, ikke ta og være engstelig og redd for det. Jeg kommer til å fortsette på norsk gamingkanal. Den kan hende den blir lite aktiv fremover. Ikke fordi jeg er ferdig med den, det er fordi jeg fokuserer på andre kanaler. Det er forståelig nok den nye kanalen. Den heter GrowerDrummer, da til tre på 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 slutten. Det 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 gjorde jeg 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 for at det skal bli enkelt å finne meg på YouTube. Og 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 der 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 har jeg lagt ut en video video sier sier litt mer om om kanalen kanalen. kanalen da. Også, videoen, så så når du ser videoen her er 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 to videoer videoer hva andre lærer hvordan man øh, blir øh, på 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 sosiale sosiale medier medier. med med musikk, da. da. da Så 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 hvordan man viser viser musikken sin på sosiale medier. Og og jeg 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 rommet der. til til å ha uh, tromme, mine i hovedsakelig, da. Så, da vet dere det, Det håper håper du du vil følge med på din kanalen. Det blir link den kanskje på slutten av videoen her. Uh, så, ja, håper jeg du følger din, uh, kanalen der. og det det, det kanskje kanskje, en video video, i i så følg med på kanalen for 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 da blir den videoen årets siste video, kanskje, hvis det noe Jeg ikke på for det, men det skjer vi. Ha det bra, og ha en god jul fortsatt. Ha det bra, og god jul.